Uro, det preger oss enkeltmennesker. Uro kan gjøre oss sårbare, og det kan føre til ustabilitet. Men historien har jo også vist oss at vi gjennom samarbeid kan finne gode løsninger, og at vi kan utvikle gode velferdstjenester sammen, som utgjør en nødhavn for alle. Ofte så har gründere og ildsjeler gått foran. Og hvordan skal vi da sikre at dette også vil være det gjeldende i tiden fremover? Camilla Teffers, du er gründer og partner i rådgivningsfirma InFuture, og har i de siste 25 årene jobbet med fremtidsstudier og innovasjonsbehovet i velferdssamfunnet. Så når vi nå kikker litt i glasskulen, hva ser vi nå? Nei, det er grunn til uro. Det er rett og slett et voldsomt behov for helsepersonell. Og det er det flere grunner til. For det første så blir vi flere eldre som har behov for helsehjelp. Men for det andre så ser vi også en ny sykdomsmiks med vekst blant annet i psykisk uhelse. Og for det tredje så kan vi kanskje ikke påregne den samme støtten fra pårørende fremover som vi har hatt til nå. Rett og slett fordi andelen familiepårørende vil gå betydelig ned frem mot 2030 i sentrale strøk, og i distriktene så blir utviklingen enda verre. Og hvis da helse- og omsorgstjenesten skal bemanne opp i henhold til disse behovene, så betyr det at nær halvparten av all sysselsettingsvekst i Norge frem mot 2035 må tilfalle helse- og omsorgstjenesten. Og i 2060 da, så betyr det at en av tre sysselsatte vil jobbe i helse- og omsorgssektoren mot en av åtte i dag. Og det er jo rett og slett ikke bærekraftig. Det vil blant annet utarme andre sektorer. Ja, Lill Sverresdatter Larsen, du er leder av Sykepleierforbundet og representerer 130 000 sykepleiere. Det er jo noen alvorlige tall som kommer her. Du har jo også, like før jul, gikk du ut og ropte et lite varsku, en kode rød for Kommune-Norge. Hva la du egentlig i det? Kode rød er jo nettopp det som Camilla beskriver her, ikke sant? Den mangelen på sykepleiere som er allerede. Den sykepleierkrisen som er allerede i kommunene, i distriktene og særlig merkbart i nord. Det er en global mangel på sykepleier, men vi mangler 7000 bare i Norge, et tall som er beregnet å øke opp til 40000 i løpet av de få små årene det tar å få ungene våre ut av barneskolen. Så konsekvensene er selvfølgelig for pasienter og for pårørende og for de ansatte i helsetjenestene i dag, men konsekvensene er langt videre og bredere enn som så. Det er konsekvenser for oss som samfunn. For uten sykepleiere, uten helsepersonell, altså jordmor, helsesykepleiere, sykehjem, hjemmetjenester, så kan du heller ikke ha en bosetting. Du kan ikke bo, leve gode liv, føde barn i kommunene allerede i dag, hvis du ikke får tak i sykepleiere. Og uten sykepleiere så kan du dermed heller ikke skape arbeidsplasser og drive et næringsliv i kommunene. Og i tillegg så kommer det som forsvarssjefen påpeker gang på gang, særlig merkbart i nord, som er strategisk viktig for forsvar av Norge, at vi er helt avhengig av sivile helsetjenester også for å kunne forsvare Norge. Så kode rød betyr at det er en sykepleierkrise som har betydning for kvalitet i helsetjenestene, næringsliv, bosetning og forsvar av landet. Og det er der, den krisen er der allerede i dag. Men i tider med store utfordringer så har vi også sett mange eksempler på bedrifter som også spiller en viktig rolle. Vi har jo akkurat lagt en pandemi bak oss, og vi hadde mange bedrifter som bisto både med vaksinering og med desinfiseringsteknologi. Ingvar Tove Herbjørnsen, du er administrerende direktør i Norlandia med 20 000 ansatte, som blant annet leverer en rekke velferdstjenester. Et litt ledende spørsmål kanskje, men hvorfor er bedriftene viktige i krevende fremtidsbildet som nå har blitt tegnet opp? Veldig mange velferdstilbydere de blir til på grunn av personlige erfaringer og at de har sett nye og bedre løsninger. Ikke helt ulikt de fantastiske sosiale entreprenørene som vi hadde på scenen her nå nettopp.
Og de store aktørene de blir til nettopp i landskapet av de gode løsningene som springer ut av de små grasrotinitiativene. Hos oss har vi alltid fra barnehager til asylmottak som har blitt til på denne måten, og som i dag er selskapet stor nok til å bidra med de tyngste og viktigste løftene. Vi bygde de første barnehagene tilbake i 1991 i Lofoten og på Andøya. Og for gründerne så kunne sikkert en dagmamma fortsatt ha fungert helt fint, men de så muligheten for bedre løsninger, bedre kvalitet for mange flere. Og eldreomsorgen hos oss, for eksempel, den var til i den tanken at vi skulle forsøke å forene omsorgskompetanse med servicekompetanse fra hotelldrift, skape et bedre tilbud for de eldre. Sånn at vi bedriftene, vi kan bidra med kompetanse, med effektivitet, med kapasitet og ikke minst innovasjon i tjenestekvaliteten. Sånn at i en tid med store endringer og utfordringer, så er mitt ønskescenario at det offentlige er tydelig på hvilke behov som må løses, og så at man inviterer til brede samarbeid om å få dette til, få frem de gode løsningene. Og det vil kreve en god porsjon mot i mange ledd. Og så må jeg jo få si at ideologiske kjepphester, de må legges bort. Sånn at vi bedriftene, vi tar gjerne mer ansvar innenfor tjenestinnovasjon, og kanskje gjerne innenfor områder hvor liksom kjerneleveransen allerede er godt forstått, godt rammet inn, volymen av utfordringer er stor. Det her det er viktigst at vi nå kommer godt frem i skoen, sånn at fremtidsutfordringen, de løser vi best sammen. Ja, Camilla, er Ingvar inne på noe her? Trenger vi å tenke litt sånn nytt og annerledes på dette feltet? Ja, absolutt. Og vi kan også kanskje hente litt inspirasjon fra uventet hold. I Norge så har vi noen av verdens mest moderne banker. Til glede for kundene, til glede for bankene. Og en ting som kjennetegner det norske bankvesenet, det er samarbeid. Det er samarbeid i bankfellesskapet, det er samarbeid i allianser, som for eksempel Sparebank 1-alliansen. Her samarbeider man om teknologi, om å utvikle effektive prosesser. Og det har gjort det mulig for norske banker å i løpet av 2000-tallet å firedoble sin aktivitet uten å gå opp i årsverk. Og det er jo litt av det samme som vi har i helse- og omsorgssektoren, hvor det med målrettet innovasjon for å avlaste helsepersonell, det blir særlig viktig. Og heldigvis da så er det mange muligheter, ikke minst med teknologi. Og jeg kan ta et eksempel på det. Simple Sense, det er en tøyvest rett og slett som man kan ha på seg hvis man er hjertepasient og man er hjemme. Og den er utstyrt med sensorer, og man bruker kunstig intelligens, og man måler 120 millioner datapunkter per pasient per døgn med den vesten. Og det gjør det da mulig å unngå unødvendige legekonsultasjoner. Og faktisk så fant man det at over halvparten av legebesøkene med denne vesten da kunne unngås. Så hvis man skal hente gevinster da ut av digitale muligheter, så er det beste innovasjonspraksis å begynne i det små og så skalere stegvis. En internasjonal studie fant det at små prosjekter de er 7 ganger så sannsynlige å lykkes som det store prosjekter er. Og så hjelper det jo ikke så mye da å starte smått hvis man ikke også skalerer. Og igjen, skalering kan skje med samarbeid. Man kan for eksempel inngå innovasjonspartnerskap på tvers av virksomheter, gjerne etter inspirasjon fra bankene. Og så vil poenget da være å ikke gjenta hverandres piloter, men å lære av dem, og så skalere dette opp til innovasjon i praksis. Og når vi nå skal møte denne utfordringen om en bærekraftig fremtidig helse- og omsorgstjeneste, så trenger vi alle gode krefter. Og da blir det også viktig å legge enda bedre til rette for innovative anskaffelser. Men samtidig da, som Camilla sier, vi trenger mer samarbeid, så er det ikke alltid at bedriftene kanskje oppfatter at de blir sett på som en del av denne løsningen. Hva skal til da for å få til et bedre samspill, sånn som du ser det, Ingvar? Vel, det må være det må nettopp være basert på samspill og samarbeid. Og jeg mener at det offentlige, de må tillate seg å bli en mye mer offensiv og kravstor bestiller imot det teknologimangfoldet
og det aktørmangfoldet som allerede er der. I Norge har vi veldig gode innkjøpssystemer. Vi har til og med nye direktiver og regler som er ment for å tvinge frem innovasjon. Sånn at jeg vil slå et slag for tjenesteinnovasjon som fagområde, de myke innovasjonene, fordi at vi må erkjenne at det innenfor veldig mange tjenesteområder, så må vi gå mye raskere frem nå. Det holder ikke med disse små og inkrementelle stegene, fordi at vi mangler massivt med personell og kompetanse allerede. Sånn at tjenestene, de må sette sammen på nye måter, med nye verktøy, og vi må få til smarte oppgave- og ansvarsglidninger. Og dette er ikke enkelt, men jeg er veldig optimistisk. Vi har systemene, vi har kompetansene, vi har erfaringen, vi har teknologiene, og vi har aktørene, sånn at dette må bare settes sammen og være kravstor mot sånne som oss. I Finland så har vi etablert nå mange såkalte generasjonskonsepter, som består av barnehage, og omsorgsboliger og sykehjem. Og der trener vi nå en robot, en såkalt robot-PT, til å drive gym og aktivitet med de eldre. Og dette kommer vi bare til å fortsette med hvis vi ser at det totalt sett løfter kvaliteten. Og hvis vi får til denne type innovasjoner, og sånn som Camilla er inne på, også da skalere det i tide, så vil en ikke ubetydelig pluss ved det være at vi frigir masse tid og ressurser hos sykepleierne til Lill og hos andre yrkesgrupper. Ja, Lill, nå har du hørt litt om hva Camilla og Ingvar mener kan være løsningene, og som gir dem et lite håp da, i denne litt krevende tiden. Hva er det som gir deg håp i det hele? Du vet at håp og mestring er jo sykepleieren sin ekspertise. Vi har jo studiepoeng i det. Så håp for oss er jo lett. Nei, håp er valg av perspektiv. Svigefar min, han bruker å si det at, vet du hva, det er ikke helt koldsvart. Bildet er ikke helt koldsvart. Det er fortsatt litt sånn koksgrått rundt siden. Og her tenker jeg at her er det mye som er koksgrått. Det at vi sitter sammen på NHO sin scene og snakker i lag om det her, det er noe som gir håp og lysning. For det handler nettopp om det sterkere sammen, at vi har det private og offentlige sektor i lag om løsninger. Det er teknologer, sykepleiere og gründere i lag. En tverrpolitisk samling om løsninger. For at den helsepersonelle bemanningskrisen, den er definitivt løsbar. Men da må vi bort ifra de her diskusjonene som er litt sånn tullediskusjoner om fritt brukervalg eller ikke. Vi må ha de reelle diskusjonene om de reelle problemene, og da krever det lederskap politisk, og det krever fellesskapet som vi har her, og det krever at vi fortsatt har omsorg som det grunnfjellet som vi som land er tuftet på. Så hold dere nært noen sykepleiere, det kommer til å bli færre av oss. Lill, Ingvar, Camilla, tusen takk for praten og for at dere delte.